Hei, jeg heter Nina. Dette er mitt syrom, og velkommen til serien min, Ninas syrom. I dag skal jeg vise deg hvordan du tar mål for å sy en byste fra Bootstraps Fashion. Ikke bare en byste, jeg skal vise deg hvordan du tar mål til både damebyste, herrebyste og til et sånt trekk så du kan ta utenpå en eksisterende byste. Alle disse målene er ganske like. Det er et par mål for herrer som du ikke trenger, og så er det et par ekstra du trenger, så de tar helt på slutt i filmen. Men vi skal altså ta disse målene. Her er det viktig. Skriv ned målene dine, og ta gjerne et skjermbilde når du legger det inn hos Bootstraps Fashion, sånn at du har det til du begynner å sy. Fordi at da trenger du de målene etterpå, når du skal stappe bysten din, og sjekke at målene stemmer. Hvis du nå syns at damen her ikke helt ligner meg, så stemmer det. Jeg har sydd denne til en venninne. Så la oss bare begynne fra toppen. Jeg har fått tillatelse av Bootstrap Fashion å bruke disse skjermbildene som jeg viser deg som illustrasjoner. Så jeg skal både vise på bysten, og jeg skal vise ved også lime bildet på skjermen. Det er en veldig fordel hvis du har noen som kan hjelpe deg med å ta disse målene, for da er det lettere for deg å stå rett og avslappet. Det første jeg alltid gjør når jeg begynner med å ta mål, det er å ta et strikk rundt livet. Så jeg har faktisk laget meg et strikk. Det er knapphullstrikk, bare metervare, med en knapp i enden. Den skal ikke være veldig stram, den skal bare sitte inntil. Og når du beveger deg litt fra side til side, så vil den finne din naturlige midje. Så da har du det som utgangspunkt, og det kan være greit å ha som referanse for de målene vi skal ta. Så vi begynner med målebånd. Du velger selv om du vil måle i centimeter eller tommer. Det er bare å velge innstilling på nettsiden til Bootstrap Fashion. Det første målet vi skal måle, det er brystmålet. Og det tar du rundt brystet, der hvor du måler mest. Og her er det viktig at målebåndet går parallelt med gulvet bak. Det neste målet, det er noe som de på engelsk kaller underbust, eller altså rett under brystet. Og det blir jo sånn rett under brystet og under armen her. Så det er det målet som går her. Og igjen parallelt til gulvet. Så skal du måle livet. Der har vi allerede plassert en strikk. Så du måler rundt her. Og noterer tallet ditt. Nå skal du måle hoftemålet. Og fordi at jeg fikk ikke mannekengen høyere, så skal jeg vise på meg selv. Du tar målebåndet rundt deg, rundt på hoften, og leser av målet. Så er det på flik nummer 2, så er det noen mål som er frivillig å ta. Men jo flere mål du tar, jo bedre blir sluttresultatet. Og det første da, det er hals. Så du måler rundt halsen. Det neste er noe som kalles brysthøyde. Og det skal du ta fra midten av nakken bak, og til brystpunktet ditt, til apex. Så du legger målebåndet fra midt bak i nakken, langs halsen og ned til brystpunktet og måler av der. Og så skal du måle noe de kaller front length, altså lengde foran. Og det er på en måte det samme målet. Her skal du passe på at vi skal fra nakken ned over brystet og ned til livet. Men la det punktet du måler til over livet være rett under brystpunktet ditt. Så ned her, bort her, over brystpunktet og ned her. Og da får du tallet ved livet. Så skal vi måle avstanden mellom brystene fra apex til apex, fra brystpunkt til brystpunkt. Så det blir målet her. Herfra til hit. Sånn. Og det siste målet som er for damer, det er ryggbredden. Og det måler vi da på ryggen. Når du står helt rolig
med armene rett ned og avslappet i kroppen, så det rett over skulderbladene. Så det fra side til side her. For herrebysten så det 2 ekstra mål vi skal ta, som begge ryggmål. Det ene rygglengden herfra og ned til livet. Og det andre fra det som kalles high point shoulder, altså der hvor skulderen går over i nakken, eller halsen. Og vi skal måle fra det punktet, så altså der, til det punktet som treffer brystmålet. Så for her også da, hvis vi måler brystmålet her, og jeg har jo markert det her med en zigzag på denne brysten, så det altså herfra og ned hit. For menn så skal det også måle skulderbredde. Og det gjør du ved å gå fra overgangen mellom skulder og nakke til skulderpunktet, altså der hvor du kjenner den kulen. Så måler altså skulderbredde. Så det noen tilleggsinnstillinger du skal se på for å få riktig holdning, så det skal jeg vise deg på PC-en. Du legger også inn høyden din for å få riktig høyde på bysten når den ferdig. Og så klikker du der hvor det står belly protuberances. Det betyr altså hvordan ser magefasongen din ut. Og når du klikker på den, da ser du bildene av de 6 forskjellige alternativene. Og her gjelder det å være realistisk og velge den som ligner mest. Jeg vet at det ofte lett å gå for en som for stor. Så vær helt realistisk, se på deg selv i speilet og se hvor du tror du hører hjemme henne. Så skal du se på rumpen. Du kan klikke på spørsmålstegnet og få opp bilder av de forskjellige rumpefasongene. Og igjen så velger du den som ser ut til å ligne mest. Når det gjelder posture, altså holdning, så gjør du det samme. Du ser på hvilken som du tror passer best til din kropp. Og den siste her, på denne siden, det altså hvordan skuldrene dine ser ut. Og den siste her, det hvordan skuldrene dine ser ut. Når du går til Fit Adjustments, og som sagt på Fit Adjustments så det lurt å legge inn alle tall. Jo flere tall, jo mer nøyaktig kommer denne formen din til å bli. Det en ting til jeg vil snakke om før du går i gang og bestiller mønster, og det sømmånd. Når du bestiller mønsteret ditt, så har du 2 alternativer. Du kan bestille med inkludert sømmånd på 1 cm, eller du kan bestille uten sømmånd. Jeg vil på det sterkeste anbefale deg å bestille med inkludert sømmånd. Da får du mønsterdelene dine med 2 streker. Du får streken til der du skal sy, og du får streken til der du skal klippe. Så må du prøve på stoff og sjekke at du virkelig har 1 cm sømmånd. For til disse bystene så det mange deler, og det veldig viktig å være nøyaktig. Så her det vesentlig at du får målt sømmåndet ditt riktig når du syr, og letteste måten å gjøre det på, det at det allerede inkludert. Jeg vil også si at jeg synes å sy med mindre sømmånd enn 1 cm her blir for lite, fordi at det en del stapping som skal til etterpå, og da det greit å ha en del stoff utenfor den sømmen. Jeg håper du synes dette var nyttig å få hjelp til disse målene. Jeg skal i hvert fall si at jeg synes denne bysten ligner veldig på min venninne. Dette helt topp hvis du skal bruke bysten din til å prøve klær som du syr til deg selv. Drapering, jakkelengder, ja, alt du kan tenke deg. Jeg vil jo si det at totalprisen på denne bysten blir omtrent en tredjedel av å kjøpe en regulerbar byste. Jeg har hatt regulerbar byste i mange år, og det eneste jeg kan bruke den til å ta bilder. Fordi at uansett hvordan jeg skrur på den, så får ikke jeg målet til å stemme. Så derfor i denne serien som kommer, så skal jeg både vise deg hvordan du syr en full damebyste. Jeg skal vise deg hvordan du bruker dette mønsteret som et trekk
til å sy utenpå en regulerbar byste. Og jeg skal vise deg hvordan jeg syr en herrebyste. Og kanskje for meg så er jo herrebyste det som jeg kommer til å få mest bruk for, fordi at når jeg syr til mannen min, hvis jeg er på syrommet så er han gjerne i garasjen, og er ikke akkurat helt klar for å prøve det som jeg holder på å sy til han. Så som sagt, det blir altså 3 ekstra filmer i serien, både hvor jeg syr damebyste, trekk til damebyste og herrebyste. Jeg håper du vil gi meg en tommel opp. Det betyr så lite for deg og så mye for meg. Og så ses vi neste søndag til ny film. Ha det bra!